Hei, jeg heter Håvard Brekkebell og er en av gründerne i Catenda. I dag så skal vi se litt på hva en felles samhandlingsplattform for ditt prosjekt, hva det er for noe, og hvordan du kan få det implementert i din organisasjon. Jeg skal dele litt av den erfaringen som Catenda sitter på, og vi skal bruke mellom 15 og 20 minutter. Og så er meningen at du skal kunne sitte på et bedre beslutningsgrunnlag for å velge å implementere en slik plattform i din organisasjon eller ditt prosjekt. Så la oss begynne. Vi skal diskutere disse tre grunnleggende spørsmålene, og vi skal holde det svært enkelt. Så først og fremst, hva er en felles samhandlingsplattform, eller en CDE? Og hvordan innfører du en CDE i din organisasjon eller i ditt prosjekt? Og hva er Catenda sitt CDE-rammeverk, og hvordan det eventuelt kan hjelpe deg i denne prosessen? Så hva er en felles samhandlingsplattform, eller en CDE, Common Data Environment? Hva er det egentlig? Dere har sikkert hørt det nevnt mange steder, og det er mange versjoner der ute, og det er mange typer. Men la oss gå til kjernen. En definisjon som kommer fra ISO 19650, som har ambisjon om å forklare hvordan man skal dele data og bruke data i et prosjekt. Så jeg leser den på engelsk først, og så tar vi den på norsk etterpå. Så på engelsk så heter det Agreed source of information for any given project or asset for collecting, managing and disseminating each information container through a managed process. Og på norsk så blir dette en kilde til informasjon som det er enighet om for ethvert prosjekt eller byggverk, for å samle, håndtere og dele hver informasjonsbøtte gjennom en styrt prosess. Ok, la oss gå gjennom dette her og forklare disse bitene godt. Så det første som det står der, er at det må være enighet om dette. Og det betyr jo at alle må kunne ha tilgang til å bruke en slik samhandlingsplattform, eller en CDE. Sånn at alle som er med i prosjektet, må kunne ha tilgang til og må kunne ha glede av en slik samhandlingsplattform for at det skal være en CDE. Så det er det første. Det andre, en kilde til informasjon. Og det betyr at det er her du får tak i informasjonen du trenger for dette prosjektet. Så lenge informasjonen ikke ligger der, så er den på en måte ikke tilgjengelig. Og det er jo ofte at man trenger informasjon som man ikke finner, og da må man bruke samhandlingsplattformen for å skaffe den informasjonen og be om den informasjonen, slik at den kan bli levert inn til samhandlingsplattformen, for derimot å få tak i den for den det gjelder. Så det er en kilde til informasjon, stedet der sannheten ligger. Og så er det ethvert prosjekt eller byggverk, og det betyr at alle typer prosjekter kan ha en CDE. Det er ikke bare et spesielt byggeprosjekt. Det kan være et veiprosjekt, et anlegg. Det kan være all type byggeprosjekt, alle typer anleggsprosjekt. Det kan også være mindre prosjekter som ikke har noe med byggverk å gjøre, men som trenger et sted å dele informasjon. Samle, håndtere og dele. Det betyr at vi importerer inn informasjonen. Vi organiserer det, styrer det, bestemmer hvem som kan ha tilgang når osv. Og eksporterer det ut igjen. All informasjonen må kunne komme ut igjen fra en CDE hvis det skal være en skikkelig CDE. Og det har en viktig betydning for deg og ditt prosjekt og din organisasjon over lang tid. Får du ikke tak i informasjonen din, da har du et problem. Da eier du egentlig ikke dataen din lenger. Og så står det informasjonsbøtte. Dette er jo 'information container' på engelsk. Og det betyr i praksis all informasjon for prosjektet. At man har
Det kan være en PDF, det kan være en slags container med masse tekst i, som er masse viktig informasjon. Det kan være en BIM-modell, en IFC-fil. Den har jo masse data inni der, så det er en slags bøtte med informasjon. Det kan være en liste med saker, en BCF-fil f.eks., osv. osv. Så dette her er alle typer data og informasjon og dokumenter og filer og filmer og sky, punktskyer osv. osv. man kan tenke seg. Og så er det da en styrt prosess. Så det betyr at prosessen som bestemmes her, den er styrt. Så det er ikke sånn at alle kan gjøre akkurat hva de vil. Det er en gitt metodikk eller en gitt måte, en gitt prosess, hvis du skal levere fra deg en IFC-fil inn til prosjektet. Da skal du kanskje laste den opp til riktig sted, kanskje det skal gjøres på riktig tidspunkt innenfor en gitt tid. Kanskje du må gi en beskjed til andre, osv. osv. Her er det ulike former for prosesser som bestemmes. Men det er en prosess som er styrt. Man har en veiledning, og alle er informert om det, og alle følger det. Da får du en CDE. Så det er litt om hva en CDE er, ut ifra den definisjonen som ligger ute. Ok, så hvordan skal du innføre en samhandlingsplattform, eller en CDE, i din organisasjon? Og da er det viktig å se på følgende. Det er to ting som trengs, og det tar man ut fra den definisjonen vi har vært gjennom. Det er to ting som er viktige. Det ene er en løsning, en teknisk løsning om du vil, eller flere tekniske løsninger som til sammen gjør at du får en CDE. Men det andre er en prosess, og det er vel så viktig. Du kan ikke bare gå til innkjøp av en eller annen softwareløsning, og så er du i gang. Du må også definere en prosess, eller flere prosesser, som organisasjonen og teamet og prosjektet følger, i tillegg til den tekniske løsningen som du må ta. Ok. Da har vi fått på plass dette, og da har dere fått med dere at det er en løsning og en prosess som er viktig, sånn at begge deler er like viktig, og begge deler må tenkes gjennom før man kan få dette her på plass. Så hvordan kan Catena hjelpe til på dette? Vi har en løsning som heter BIMSync, og la meg vise litt om hvordan den fungerer. Så hvis jeg logger meg på BIMSync, så får jeg tilgang på mine demo eller mine prosjekter. Og i dette tilfellet skal jeg gå inn på et prosjekt som er laget for denne session. Og her er det tre på en måte områder, eller et område. Dette er dashbordet hvor du får en del informasjon om de modellene som er her, og litt sånne ting. Men det er tre ting som er viktig i denne sammenhengen. Det ene er at vi håndterer modeller, vi håndterer dokumenter, og vi håndterer saker. Og de tre henger tett sammen. Og det er på en måte de tre fundamentale brikkene i ethvert prosjekt, slik vi ser det. Og for alle disse tre tingene så kan du levere dem inn til prosjektet, importere ting inn. Du kan styre den informasjonen, bestemme hvem som får tilgang, gi gode navn osv. osv. Organisere det ordentlig. Og du kan hente det ut igjen. Så du kan laste ned alle modellene som er kommet inn, du kan eksportere ut alle sakene som er kommet inn, du kan eksportere ut alle dokumentene som er kommet inn, og alle metadatene rundt dette her er tilgjengelig for uttak. Så både det å få data inn, og håndtere og styre om og kontrollere det, og ta det ut igjen, er tilgjengelig i vår plattform, og det er et fundament. Vi støtter 100% alle de åpne standardene som er der, så f.eks. saker kan tas ut på det åpne BCF-formatet fra Building Smart International. På ulike måter, selvfølgelig. Men la oss nå se på disse tre fundamentale brikkene. Så vi har modeller, og da kan du velge om du vil åpne en eller flere. Men de kan da altså visualiseres og åpnes opp i vieweren vår. Og da får du tilgang til alle tingene som du måtte ha i modellen, og kan vurdere og justere og snu og vri og vende og navigere deg litt rundt omkring for å se på den.
Og man kan selvfølgelig også klikke på ting og få mer informasjon om dette objektet, enten ved mer detaljert informasjon her inne, eller ved en enkel informasjon her nede. Det er også mulig å navigere ved hjelp av 2D, og da kan du flytte deg litt rundt i modellen som du selv måtte ønske deg. Så her er det mange måter å se og navigere, og du kan også se hvilke saker som ligger rundt omkring og hvor de ligger i modellen. Og saker er det andre punktet her. Nå har vi modeller, og her er det full revisjonskontroll. For eksempel arkitektmodellen har 4 revisjoner osv. Så er det saker, og det gjør det mulighet for deg å kommunisere. Så dette er en kommunikasjonsløsningen vår, om du vil. Her har du en strukturert måte å kommunisere mellom de ulike aktørene i prosjektet på. Og den strukturerte måten å kommunisere på gjør at du har mye bedre kontroll på hva som nå er utestående, hva som er bestemt, hva som er gjort, hva som ikke er gjort. Pluss at dette er en visuell måte å kommunisere på, som gjør det enklere for deg å forstå og se hva som faktisk er tilfellet. Og da kan du veldig raskt navigere deg til det punktet i modellen ved å bare klikke på en knapp. Og dette fungerer også inni fagverktøyene til de enkelte fagdisiplinene, for eksempel arkitekt eller elektriker osv. På grunn av den åpne standarden som ligger til bunn. Så det er kommunikasjon. Og du kan også sette frister osv. Og dette kan du bruke for å logge møter. Det kan brukes for å holde orden på oppgaver som skal gjøres, eller saker som må diskuteres nærmere, eller beslutninger som er tatt, eller alt mulig rart. Så det er en fleksibel måte å sørge for en effektiv visuell kommunikasjon, og en tydelig kommunikasjon som er sporbar i ettertid, slik at det aldri er noe spørsmål om hvem som sa hva eller gjorde hva. Så det siste, det er dokumenter. Her kan du styre og fikse og vise fram alle dokumentene som du måtte ha, og se på dem, åpne dem opp og så videre, akkurat som du forventer. Du kan også tegne og notere på de ulike dokumentene på ulike måter. For eksempel så kan du også se på en IFC-fil, så du kan få en enkel visualisering av den ene filen som du har måttet laste opp, uten å ha den inne i modellsystemet, hvis du måtte ønske det. Vi har også støtte for punktskyer, så da kan man også få opp de i vieweren din og få de visualisert. Dette her kan også åpnes opp i 3D-modellen hvis man ønsker det. Da skal jeg skru av de andre modellene så at den punktskyen kommer fram. Her kan man også sammenligne punktskyer og de andre modellene hvis de henger sammen på en grei måte. Vi har også støtte for DVG og PDF som dere så, alle mulige Word-filer og sånn. Så her er det en enkel måte å dele data med prosjektet og få informere og demokratisere de dataene som er tilgjengelige, slik at flere får et forhold til prosjektet og kan bidra med sin kunnskap. Så det er altså 3 elementer i BIMSync. Det er modeller, det er saker, og det er dokumenter. Alle 3 tingene er like viktige, og i tillegg så er det en masse andre ting som å styre hvem som har tilgang til prosjektet, invitere inn, og så videre. Og vi har gjort det sånn at forretningsmodellen til BIMSync er slik at du kan invitere så mange personer du ønsker inn i ditt prosjekt uten å betale for hver enkelt. Det følger med i prisen, og det er ikke noe man skal tenke på. Man skal bare invitere inn så mange man mener har behov for å være med i prosjektet. Så det var kort om det. Da går vi videre i presentasjonen vår og ser litt på neste element, som er da prosess. Og det vi mener her er at Catenda sin kompetanse med vi har folk som har byggeplassledere, vi har prosjekteringsledere, vi har arkitekter, vi har håndverkere og så videre. Og vi har lang erfaring med å digitalisere eller å øke informasjonsflyten, forbedre informasjonsprosessene i byggeprosjekter i Norge og i utlandet. Og mener at kombinasjonen med verktøy vi har og kompetansen vi har,
kan være en sterk partner for deg når du skal gå videre og forbedre dine egne prosesser og dine egne verktøy. Så det handler om å koble teknologi og mennesker, og det er litt av kjernen i Catenda. Vi har stor tro på teknologi og elsker å utvikle teknologi, men det fundamentale brikken overalt er menneskene som skal utføre oppgavene og som skal gjøre jobben. Og de må også være med, og de må også bli ivaretatt, og de skal også oppleve å få verdi. Derfor står det i fokus hos oss. Til slutt så er det Catenda sitt CDE-rammeverk, og det finnes tilgjengelig fra våre hjemmesider eller fra linken i dette webinaret. Det er dessverre bare på engelsk, men poenget her er at du kan laste ned et verktøy med en rekke spørsmål som vi mener er sentralt for deg å svare på. Og etter hvert som du svarer på de spørsmålene, så vil det utkrystallisere seg hva slags verktøy du vil trenge. Kanskje er det BIMSYNC som vi leverer, men det trenger ikke å være det. Det kan være andre behov som ikke vi dekker så godt, som du har behov for. Så dette er ment å være et nøytralt et rammeverk som du kan benytte deg av og forhåpentligvis ha litt glede av. Og gi litt verdi i din prosess der du skal velge et slikt verktøy og innføre det i din organisasjon. Da er det egentlig det vi hadde å si denne gangen. Jeg håper at du fant det nyttig. Og hvis du har spørsmål, så ikke nøl med å ta kontakt med oss. Vi er glad i samtaler med aktører der ute. Det lærer alle av. Og vi ønsker å utvikle næringen i fellesskap med alle dere der ute. Vi møtes kanskje igjen på et annet webinar, men sier tusen takk og vel møtt på vårt neste webinar.